Jeg skulle ta igjen, jeg. Du skal... Jeg skal parodiere Harald Eia tilbake. Skal du det? Du merker at jeg gleder meg veldig, veldig til. Jeg veldig spent. Da sier vi bare at du har begynt å bli klar her nå. Så vi venter nå på da Harald Eia-parodi fra Knut Arild Hareide. Vær så god. Hei. Jeg heter Harald Eia, og jeg tror jeg så kul, for jeg har laget en sånn Oslo-los-karakter, som bare sier stag, snerk og sagene. Ja, du ikke så veldig lik. Jeg vet ikke om de kommentarene der biter på Harald Eia, men du føler at du har tatt en slags hevn. Ja, absolutt. Nå føler jeg at Eia har fått smak av sin egen medisin. Ja. Men er jeg litt for slem, synes du det? Nei, jeg tror det kommer til å gå bra, altså. Jeg tar en teg. Ja. Thomas André, stand up, yeah, yeah. Jeg sier bare boka mi, boka mi, boka mi. Jeg vil heller si noe på Arendals dialekt. Gi meg røglede pomfrits på rødbilstasjonen. Ja. Jeg føler kanskje den var litt hard, men parodier må jo gå på grensa, gå mot stupet. Det litt av det som gøy, da. Ja, det jeg helt enig i, og jeg veldig imponert, Knut Arild. Tusen takk. Det var veldig deilig. Jeg vil bare si en ting til Harald. Hei, hei, Harald. Jeg vil bare si at jeg ikke er ute etter å ta deg. Det er bare humor, altså. Men hvis du er veldig lei deg, så håper jeg at den 21 år gamle blondinen som sitter ved siden av deg i sofaen kan trøste deg nå. Så alt godt. Ja. Jeg trodde... Jeg skulle si dette til en påtjempende leder av Kåret. Men tusen takk for at du viste oss ditt fantastiske paroditalent. Knut Arild Hareide! Ja!